Ønsker du å jobbe med din synlighet, eller trenger du en bekreftelse på at det du gjør bra nok? I denne videoen får du 10 enkle tips for å øke synligheten til bedriften din. Nettsiden din er butikkvinduet ditt på nett, og det er ofte det første inntrykket kunden får av bedriften din. Det er nettsiden din som er ditt utstillingsvindu på internett, og det er den som er utgangspunktet i alt du foretar deg på nettet. Dersom du ikke har en nettside, er dette noe du bør anskaffe deg og sette opp med høy prioritering i markedsbudsjettet ditt. Søkemotorene elsker ferskt og relevant innhold. Så opprett gjerne en blogg og publiser artikler som er relevante for bedriften din. I tillegg til å bidra til at bedriften din blir mer synlig, vil en blogg også hjelpe deg med å bygge opp et godt faglig omdømme for bedriften din. Og med dette tiltrekke seg flere besøkende inn til nettsiden din. Noe av det første som dukker opp når noen søker etter firmanavnet ditt på Google, er en liten boks med firmaopplysningene dine på høyre side. Denne boksen kalles for Google Min bedrift, og er en gratis firmaoppføring for bedrifter på Google. Denne bør du som bedriftseier ta eierskap til. For her kan du legge inn informasjon om bedriften din, dine åpningstider, bilder osv. Siden mange kunder bruker mobilen når de søker etter produkter og tjenester, er det viktig å optimalisere innholdet ditt for mobilvisninger. Dette gjelder både nettsiden din og alt av innhold du publiserer på sosiale medier. Sosiale medier er en svært effektiv måte å øke din bedriftssynlighet på. Det er lurt å opprette profiler på de mest kjente kanalene, slik at potensialet for å nå ut til et bredere publikum er større. På sosiale medier bør du dele interessant og relevant innhold og svare på kommentarer og spørsmål fra følgere. Dette for å bygge et enda større publikum og skape engasjement på siden din. Annonsering på sosiale medier kan være en veldig effektiv måte å øke synligheten din på. Du kan målrette annonsene dine mot spesifikke målgrupper og synliggjøre bedriften din blant de som ikke følger deg. Å bygge opp en e-postliste kan hjelpe deg med å nå ut til kunder som allerede er interessert i bedriften din. Ved å opparbeide deg gode e-postlister, så kan du sende dine eksisterende og potensielle nye kunder regelmessig e-post med spesielle tilbud, nyheter eller oppdateringer om bedriften din. Ved å benytte deg av søkemotorenes annonseverktøy, så vil du ved hjelp av betalt annonsering komme høyt opp på søkemotoren dersom du betaler godt nok. Dette er den desidert enkleste og kjappeste måten å komme høyt opp i søk på. For å holde deg oppdatert hva angår trender på nett, bør du følge med på faglig innhold og trender på tema digital markedsføring og synlighet. Det kommer nye trender hele tiden, og algoritmene endres i takt med trendene. For å henge med er det derfor viktig å sette seg inn i hva som er det store her og nå. Ved å analysere resultatene dine, så får du verdifull innsikt i hva som fungerer og ikke. Følg nøye med på trafikk og konverteringer på nettsiden din, slik at du hele tiden kan justere strategiene dine. På sosiale medier gjelder det samme. Følg med på innsikt og se hva slags innhold som treffer, hva angår rekkevidde og engasjement. Det gir deg en klar indikator på hva følgerne dine prefererer. Som du kanskje forstår, så kreves det en kombinasjon av mange strategier for å øke din bedriftssynlighet på nett. Kundene dine forventer at du skal være lett å finne på nett, da må du gjøre det lett for dem å finne deg. Er dette noe du vil ta litt mer tak i? Kontakt oss, og vi hjelper deg i gang. Vi bistår deg gjennom prosessen og gir deg noen gode tips på veien. Det var alt jeg hadde i denne omgang. Sjekk ut resten av blogginnlegget på blogg.ags.no, og følg oss gjerne på våre sosiale medier. Der legger vi ut nye tips hver eneste uke. Tusen takk for at du så på. Vi ses i en annen video.